Droppen tappte Ørjan Løvdal. Det hadde aldri trodd at Ørjan skulle tape en droppe I en match. Det en puck som går til icing, og det ikke icing, sier Raymond Olsen. Mange spiller Kyle, skal vi se hva han finner på I dag. Går rundt en mann, skyter fra skrå vinkel, rett på keeper, Mathias Håkonsen redder, returen, farlig. Perlmakta nå I gang og skaper farlig sjanse med en gang. Lillehammer kommer 3-2, og noen som misser på blå, der det 1-0 til Lillehammer ved Thor Nilsen, og det var etter 1-0-5 av første periode. Ørjan holder pucken. Spiller midt inn I slottet etter Albrek, og der det igjen igjen! Ørjan Løvdal setter Albrek I 4-5, og det da til 4-0 lys det igjen igjen her I Stjernehallen. Ja, sin Ørjan. Kai legger ned. Og det scoring! Carl McDonough legger ned pucken! Lars Håkon tar etteren. Dette det verste jeg har sett noen gang. Jens det Kyle, Ørjan og Lars Håkon. Albrekt og Magnus ute på og produserer. Jeg må si denne spilleren, Carl McDonough, det må være det beste kjøpet stjerne noen gang har gjort. Lars Håkon, vinner du den, Lars Håkon? Der Ørjan. Magnus Kristoffersen, og det 3-3! Igjen så det Carl McDonough. Ørjan Løvdal legger en kjempemakka ut I slottet. Og det 3-3, 2-41 av andre periode. Så vi hva han gjorde I sted med går kjøkkenveien, og der ikke scoring, og der det scoring! Lars Håkon Andersen går først kjøkkenveien. Skyter, keeper redder, Kyle tar returen, bommer. Ny retur, Lars Håkon Andersen setter den I mål. Og det 4-4! Olsa, vi holdt, nå var snart dommer, der Finstad på blank. Vi holdt, drar ut keeper og setter den I mål! Har dere sett på maken? Dette det verste jeg har sett noen gang. Publikum reiser seg I Stjernehallen, og det lenge siden. Finstad drar vettet av Mathis Håkonsen. Han overhovedet ikke med på den matchen her. Det vel kanskje bare Morten Finstad og Carl McDonough som gjør dette av det de gjør her. Jeg gjør en forsøk på bølgen her. Der kommer han. Der han på sittetribunen. Ja, sånn skal det være I Stjernehallen. Nå det stemning. Det ikke ofte vi ser det. Det et godt tegn. Ikke mange sekunder igjen, Finstad. Albrekt, hva gjør du nå? Der Fredrik. Og det er Fredrik Jakobsen! 19-53 av andre periode! Stjerneleder 6-5! Oi, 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 for en hockeymatch I Stjernehallen! Jeg har ikke sett maken! Dette for en ståpelsa! Jeg var sikker på at det gikk til pause med 5-5. Finstad og Albrekt får passning, og der perioden slutt. Kjern går til trappeklapp, publikum reiser seg. Den stemningen som har vært her I dag har ikke jeg sett maken til på mange år. Bra stått opp, Magnus. Og der skåring med Morten Finstad! Magnus står opp på blå! Hiver inn på mål, retur! Morten Finstad, sitt andre mål, 11-43. 7-6 til stjernen, helt fortjent. Helt fortjent, 7-6 over Lillehammer. Ørjan Løvdal jubler. Stjernehallen full enda. Ingen har...